med tverrfløyte, år. Og unnskyld meg, du er jo i stolen, jente. Og så har hun startet med tverrfløyte og startet å bo i Rubafjord. Og du kan et språk som vi ikke kan, islandsk, ikke sant? Du er fra Island. Nå, når man er så ung som Cassandra, så er det ekstremt vanskelig å spille tverrfløyte. Men allikevel, Cassandra har blitt så god at hun kan spille konsert. Da hadde vi først du spille den sangen og Gjetervise. Da starter vi med Gjetervise der. Ja? Eller konsertsang 1. Og jeg skal spille på piano. Det er litt langt for høyt. Ja. Og så lar vi oss god tid. Ser du det skikkelig? Er det fint? Eller skal jeg ha den litt konsertative kanskje? Og så spiller vi du den første tonen nå i lag med meg. Kan vi starte? 1, 2, 3, 4. Ja, nå starter vi riktig. 1, 2, 3, 4. Vi starter forfra. Det var bare for å se om tonen også er der hvor den skal. 1, 2, 3, 4. To ganger, ja. Og da starter vi direkte etter at vi har talt til 2. 1, 2. Cassandra vil du høre veldig, tror jeg. Nå er du ferdig, og så skal vi ha en tverrfløytespiller til som også har startet. Du er spiller. Du går tilbake til solisten. Hun heter Marielle.